Vi har vært på elgjakt I Ytre Eide og fulgt Sørfjelljentene på mannekengoppvisning. Satssenteret I Lillesand åpnet for et halvt år siden og har allerede over 600 medlemmer. I dagens program skal vi kikke litt nærmere på hvorfor folk tar turen til disse treningssenterne. Senteret her blant landets minste og gir tilbud som aerobikk, sykling og trim I treningshall. Og selv om det legges vekt på lav terskel, så dette et sted dere ikke får lov til å bli med inn. Spenningen og forventningene var store da Ytre Eide jaktlag I Grimstad skulle felle elgen. Og bygdas menn hadde møtt opp til tross for regn og vind. Og en av de som hadde sett fram til årets jaktsesong var Olaf Maløy Olsen. Det jo litt av det en ser frem til hele sommeren, det jo elgejakter. Men så driver jeg jo en god del med vanlig jakt, både på rådyr og litt av hvert. Men det jo spenninger med jakter som virker på meg I alle fall. Formann Roald Berge mener at jakttiden et fint sett å komme ut I skog og mark på. Men hvor alle damene? Vi trenger noen damer I jaktlaget her. Men hvorfor tror du at det så få damer som melder sin interesse? Nei, jeg vet ikke om det fordi at mennene ikke vil la de slippe til. det gutteklubben det her, eller? Ja, det nok det. Det gutteklubben I bygda, ja. Harald Helle har vært med I Eide jaktlag I 30 år. Og han har sitt spesielle sett at markere på hvor mange elg han har skjutit. Jeg har for å holde regnskap med hvor mange elg jeg har tatt, så har jeg skåret inn hakk. Her. 5 og 5. Jeg har som regel alltid fått det jeg har skutt på med den. Og så har jeg bygd den om skjøl, så den jo... Det har jeg lagt skjela med I. Hvem det som trener her? Her trener alle slags typer, egentlig. Vi har de som kjempesprekke som alltid har trent. Vi har de som alltid lurer på det, som har trent litt, men som har sluttet kanskje. Etter fødsler, etter det fullt 35 spesielt. Vi har de som aldri har trent, som aldri har slått sine bein I teststudio. Gamle unge, ja. Vi har timer som passer for alle, og det viktig. Selv hva form du I. Du I kjempeform, så har vi timer som passer til deg. Du I dårlig form, har du aldri trent før, så har vi også timer som passer til deg. Vi har halvtimer, hvis ikke du orker mer enn det. Vi har, ja, rett og slett, det passer for alle. 2 og 1. Vi kommer ned. Når vi ser reklamen for Sats, så ser vi en forholdsvis tjukk dame, må vi kunne si. Må man se sånn ut for å trene her? Nei, det må man ikke. Dette her jo en veldig hyggelig dame, sier de som kjenner henne. En livsnyta som også trimmer litt. Det går frem på at alle kan trimme her, men du må ikke se sånn ut selvfølgelig. Det det som vi har fått tilbakemelding også fra folk som har begynt hos oss. Endelig et sted som passer for oss. Endelig sted vi kan gå der, selv om vi 30 kilo for mye, så kan vi gå og trimme her uten å bli sett på rart på. 3, 2, 1! Vi ikke her for å vise frem kroppen vår. Vi her for å trimme og ha det hyggelig. Og da det en felles regel for alle satssentrene, at vi skal ikke gå med singlet. Vi skal ikke gå med bar mage for å vise navlet vår. Vi skal ikke gå med G-streng, sånn som gjorde Jen Fonda sin tid. De fleste som trener på helsestudio gjør det for sin egen del og ikke for konkurransens skyld. Men I Nært og Nyttig så konkurrerer vi fortsatt om disse T-skjortene. Riktig svar sist uke var Sandvikodden Fyr. T-skjorte kommer I posten til Tore Tallaksen og Helge Taur Gunnarsen. Her kommer dagens bilder. Vet du hvor disse bildene tatt? I så fall skriver du ned svaret på et postkort og sender til TV Austagde, boks 349-4801 Arendal. Du kan også sende svaret på e-mail. Husk I begge tilfeller å merke svarbrevet med konkurranse. Høyre! Venstre! Høyre! Ja! Ikke høyre! Hva
jakke med innlagt springer. Du blir svett av dette. Jeg blir svett av det her. Det er tungt. Litt om hva en sånn time inneholder eller bør inneholde. Den inneholder litt oppvarming. Så kjører vi litt vekslende mellom å stille og stå. Vi kjører litt intervall. Kjører litt utforbakke. Så kan vi til med en ny øvelse. Vi reiser oss opp. Armene fram. Ut. Opp! Ut! Fram! Hva fordelene med å gjøre dette her da, i forhold til å gå ut og sykle i skogen for eksempel? Det er jo veldig artig å kjøre sammen inne. Du har musikken til å drive oss. Og du har litt instruktøren til å drive klassen. Det at man trener og holder seg i form, tror du det gjør at man blir mer attraktiv også? Ja, det er jeg aldri i tvil om. Holde kroppen i form, da føler en seg bra. Og da har en det godt med seg selv, og da er en bra. De dere skal få møte nå, de holder seg i alle fall i form, men de har også funnet noen andre metoder å gjøre seg attraktive på. Sist torsdag stilte nemlig hele Sørfjells eliteserielag opp hos den lokale frisøren for å bli ekstra sveisende til kveldens mannekengoppvisning. Hun har klippet det før, så. Ja, det blir kjempefint. Jeg skal ikke kjenne folk igjen. Du får bare la det være sånn. Vil ikke det være litt tøtt? Først etter flere timer hos frisøren og litt tjuvtrening på forhånd, var Sørfjell-jentene klare for catwalken. Det sies at det beste med å trene er å være ferdig. Det er jeg ikke helt sikker på, men nært og nyttig det er i alle fall kommet mot slutten for i dag. For det har en god uke hjemme i sofakroken.